Vi føler at vi har bygd det perfekte huset for oss. Vi sitter nå med det huset som vi trodde egentlig bare kunne være en drøm, da. Altså det urealistiske, den boligdrømmen, har liksom gått til å fylle seg. Det er et veldig sosialt hus, samtidig som du kan ha muligheten til å være veldig privat. Det jeg liker best med Raumarheim, det er at man kan ha mange rom, og alle rommene er egentlig ganske store. I forhold til hun lille frøkene her, så er det jo kjempefint. Vi ser jo for oss at det blir veldig enkelt når Lea begynner å gå og løpe rundt her, og trenger ikke være redd for så mye. Grunnen til at vi valgte Raumarheim var vel egentlig fordi vi falt pladask for huset etter bare noen få minutter. Vi bruker jo utearealet så mye vi kan, og er det fint vær så åpner vi dørene, og det blir jo en forlengelse av huset. Det er jo stort, da, så det er liksom, har jo god plass da. Med stor plass så kan liksom gjøre det vi vil da. Og har jeg jo mitt eget rom nå, og det er jo veldig greit. De eldste barna setter nok veldig stor pris på å kunne være for seg selv. Tips til andre barnefamilier som skal bygge hus, det må være å ta kontakt med utbygger og så spørre om hus som de kan gå på visninger på. Se litt forskjellige løsninger og ja. Bli litt kjent med hvordan man kan benytte seg av plassen. Boligpartner har vært veldig enkle å samarbeide med. Vi fikk gode tips da, hele veien. Det var...